Hallå, hallå, folkens. Hej. Jag ska med och filma igen. Jag lurer mig på om det är. Jag får nog bara koka en skinka. Jag lagar mat. Jag tycker att nu så jag gå och bli säck och blöt här. Jag får nog bara. Jag önskar att jag har klart och gått in i bilen och minnar upp. Kanske minnar sånt. Men det är ju kul det här. Jag har bara sett. Det har varit någon. Jag har lite lite här. Vad fan. Oh, yeah, I'm not a... Man har ju bra lyst med svaren och hyllorna. Så har jeg kamera som tar det. Her inne har jeg vært filmet før, tror jeg. Så nå har jeg jo vært kjempeheldig. Nå har jeg stående. Hvis. Ja. Det er jo første gangen jeg filmet. Det var på YouTube. Og så andre gangen jeg filmet inn her. Det er kjempe. Jeg kosker meg ut. Og det ble ut her. Men jeg har jo heldigvis kamera da. My name is Joe. Okay. Nice to meet you. Mona mitt heter Tone. Det er rart tegn på oss. Så jeg skal sitte
Litter om här. Jesus. Jesus. Okej. Okay. Javal. Why are you speaking about Jesus? How many? Hvor mange dere her nå? Why you say Jesus? Skulle jo egentlig gå noen til bortover der, fordi omtida det trengs blitt kameraet mitt der, for det regner sånn. Det regner på treet borte, vet du. Brillene alt. Jeg får vindtrykker, det været her, for da vet jeg skal lage stilte. Okay, why you say Jesus? La meg filme litt I morgen. Det jo litt artig, ja. Vi kunne ha tatt en live og suttet her og tatt en live. Det har vært koselig å filme. Cross. Cross. Okay. Hvorfor trenger du kors? Ja. Det ikke litt å regne I huset, da. Det biler borte, da. Den går ikke satt I fjennom, da. Det går litt, da. Nå går det ikke fjennom, da. Jeg skal ikke la det stå så veldig lenge. Jeg skal vente litt til å regne I seg litt. Ok, spytaker. Hvor mange av dere her nå? Jeg stoppet også, men jeg snakker inn og ser det. Liam. Liam. Hvor Liam? Liam. Det jo... Hvor Liam? Jeg sier det med regna. Men jeg kan sitte her og finne litt av ut. Jeg tror det var første eller andre filmer mine jeg gjorde I bygget her. Det jo litt kult å tenke på tilbake, ja. Det faktisk 4 år siden, ja. 5 år, 4-5 år siden, tror jeg. Til postgrannet, for jeg tenkte jeg skulle gå bortover mot Tomfie der. Så går man et stykke litt bort gjennom der, sånn, og film. Det altså påskrennet her, litt sånn dusj, det kjedelig. Og hvis Liam, jeg skal være I kopper, spiritualkeren, for den... Den dødskjedelig, den spiritualkeren. Jeg skal ikke filme så veldig lang. 10 minutter nå. Be outside watching.
Okay. Are you outside and watching? What are you watching for? We are outside and watching. Ten what? Ten. Why you say ten? Well, these animals are not they fucking swimming. These animals should kill us. If no more water. Litt synd da, for jeg tenkte jeg skulle gå bortover der, som jeg sa I sted, ja. Bort med den fia der. Ten what? Ten. Why you say ten? Mal request. Oh well. Det skikkelig dritt med den der, altså. Åh. Blir jo så blitt, da. Mal request, what? Mal request. Nelly, okay. Hey, Nelly. Hvem Nelly? Super high speed. I don't know what to do. And there are not to say. Ro om, vart är ro om? Kan inte regna I isaget nå? Arthur? Okej, Arthur. Hello. Little. Why you say little?
dumt. Men heldigvis så har jeg jo et kamera som får det. I regn, og da jeg heldig. Snakk litt høy ut av det bråket her. Fra veien. I tunnel. For det skal gå. Ja. You are smart, Peter. Why you say we remember you all, Peter? Where are you from? I am from Trondheim. Where are you from? West. Where is West? West. Ja. West. West. What? Peter, who is Peter? He was Paul. He was Paul? Okay. Det var ikke så bra. I vår stadion er det her. Jeg var Paul, Peter. Okay. Kan du fortelle meg mer om navnet ditt, Peter? Who are you, Peter? Jeg vet at du skjønner norsk da litt. Peter, who? Albus, who? Så I morgen kan jeg jo være her litt og filme inn igjen da. Her jo bygningene. Det kan jeg jo lage. Men jeg bare står og venter på at det regner. Jeg skal lyse litt da. Jeg blir jo så bløyt, men jeg kunne jo gått tilbake da. Selvfølgelig. Nå litt kjølig her da. Bed. Bed, ja. Jeg sier at det ramlet så veldig ille nå. Jeg Det kjempehallet. Children around me. Sometimes if you do not even need to go, get some part of this.
Det bildet her, det fint da. Nå får vi se her i morgen. My name is Anna, okay. It is off. Well, that's all the window is there. Anna. Eller var det bare noe jeg trodde jeg så? Hva er bildet? Our remains. Ok, her var det mørkt da. Stoppa mørkt. Lid. Ok. Nå kommer skoene jeg har da. Har jeg filmet det første gangen? Nå gikk jeg. Kjøkken i gangen. Ok. Det er jo herlig, ja. Nå noterer jeg den. Fotograf? Ja, en fotograf, ja. I'm filming and photograph, yes. Can you tell me your name? Who are you? Joy. Yeah. Hi, Joy. It's a very nice place. Beautiful. I'm Joy. Poltergeist. Poltergeist? Nei, det tror jeg ikke. Poltergeist, where is poltergeist? Jeg tror ikke her. Anna-Lise. Anna-Lise, ja. Det er regn på kameraen også. Så må vi bare få. Det blir skikkelig fint da. Poltergeist. Again, poltergeist. Why you say poltergeist? Jeg tror ikke det er poltergeist her. Nå graver jeg meg med da. Many of us. Okay. Jeg ser deg, Anna og Pete og Nelly. Jeg skal gå videre for at jeg blir jo vi rønner jo ikke heller hvis ikke så veldig, veldig mye nå. Ja. Using this. Okay, thank you. Can you tell me who are you?
skalske og bare for å få ekstra kinket. Løp og hva jeg holder på med. I'm at peace. Det nice. Can go in peace, det nice. Jeg går videre. Forventer ikke at det skulle bli sånn regn nå. Det jo ikke noe riktig veldig. Det jo noe. Nå kan jeg ikke prøve å gå da. Skuffende, nå er det så skit vær, altså. Bare forventet ikke bra. Men. Sånn er nå det. Nå må jeg bare gå inn nå. Jeg får noen bare slitt av her nå. Så. Ok. Ha det bra.